denne uken. Vi får inn varer fra Baitimo nesten hver uke, og her kan du se denne ukens nyheter. Du har den litt lange maxikjolen, eller den litt sånn korte, søtere sommervarianten i veldig fint lilla print. Da er vi så glade. For de fleste kjenner til denne buksen fra Lois, Lea Soften. Nå har den kommet i to nye varianter. Et litt grann tynnere stoff, både i Raval-utgaven, men også litt mer loose fit, litt mer sånn ned på hoftene variant, i fortsatt det her myke, deilige stoffet. Nå er tid for sommer og sol. De som vil tjuvstarte kan begynne her allerede med badedraktene fra Paula Beachwear. Denne utgaven er litt mer sporty, hvor du har en liksom åpen rygg og en liksom høyere hals. Eller om du går for den klassiske swordfishen, som er superflatterende. De her er litt tykkere i stoffet, som gjør at de sitter veldig fint på kroppen. Så har vi også fått inn de kuleste solbrillene fra Karlsson. Det her er solbriller som er norsk design. Det er også 100% UV-filter på de, og de er håndlaget i Italia. Hvis du lurer på hva jeg har på meg i dag, så har jeg på meg en dress fra Coco Tour. Jeg har på meg et ribbtank fra Gant, og så er det de freshe solbrillene fra Karlsson.